Velkommen til modul 4, innholdsproduksjon. Og selve innholdet i et nettkurs jo veldig viktig, for det jo det bærende elementet i forhold til læring. Og i et nettkurs så skiller vi mellom ting som du har laget selv, og innhold som laget av andre. Og innhold som laget av andre jo typ kapitler, artikler som du velger å sette på pensum. Det andre jo innhold du lager selv. Uansett om du lager det selv eller andre lager det, så det viktig med kvalitetssikring av innholdet. Så ikke bare en person sitter og lager innholdet. Vi har et prinsipp om at minst en person korrekturleser og faglig sparrer på innholdet når vi lager en modul. Og hva nå innhold? Jo, innhold det jo de fleste forbinder med tekst. Men det kan også være presentasjoner, det kan være bilder, det kan være lydpodcaster, det kan være spill, og det selvfølgelig oppgaver og tester og videoer. Dette med oppgaver og tester, det har vi allerede vært gjennom i modul 3. Og dette med videoer, det skal vi komme sterkt tilbake til i modul 5. Vi har ulik grad av interaktivitet i forhold til ulikt innhold. En typ en tekst jo relativt passiv, den skal deltakeren i stor grad lese. Mens for eksempel oppgaver jo en type innhold som vi ofte har i stor grad av interaktivitet som deltakeren skal være aktiv og med i læringsprosessen. Et annet innhold med stor grad av interaktivitet diskusjonsforum. Det skal vi komme nærmere tilbake til i modul 6. Det viktig å tenke på at du har opphavsretten til det innholdet du skal bruke. I dette kurset bruker vi både artikler og kapitler fra bøker. Artiklene de har vi gjennom en database som Høgskolen Østfold betaler penger for, og kapitlene de har vi rapportert inn til Kopinor, slik at opphavsrettsmannen får kompensasjon for vår bruk. Vi kan bruke inntil 15% av en bok, uten at du som student må kjøpe boka. Og så en annen ting som veldig viktig å tenke på, og som det krav på oss å gjøre, det universell utforming. Vi må sørge for at det vi lager tilgjengelig for alle, og for eksempel ikke bare for en spesiell gruppe. Og da tenker jeg kanskje spesielt på de med leseskrivvansker, de som blinde, døve, og så videre. Så vi må passe på at det innholdet vi lager universelt utformet. Hva en god tekst? Ja, det skal du få lære mer om i denne modulen. Du skal også få lov til å skrive den perfekte avsnittet basert på du lærer i denne modulen. Men vi skal jo også jobbe med andre teksttyper enn det skrevne ord. Vi skal jobbe med bilder, vi skal jobbe med animasjon, vi skal jobbe med video og lyd. Og lyd skal du også få prøve deg på i en oppgave der du skal få lage en podcast. Og i denne oppgaven så har vi noe som kalles for peer review eller medstudentvurdering. Så når du har gjort oppgaven så har du bare gjort halve jobben, for du skal også gi tilbakemelding på medstudenters oppgaver ut fra gitte vurderingskriterier som du finner i oppgaven. Og som i alle andre moduler så har vi en multiple choice test på slutten av modulen. Da håper jeg du klar for din innholdsproduksjon. Tenk på hva det du har fra før som du kan gjenbruke. Hva skal du bruke som andre har laget? Og ikke minst, hva det du trenger å lage på nytt for at denne modulen skal få det innholdet som du ønsker?